Hvordan finner vi de beste ekspertene på forskjellige temaer? Noen er gode på det ene, noen er gode på det andre, men det er veldig vanskelig for meg å finne ut av hvem er best innenfor det jeg er ute etter. Det kan være informasjon om benskjørhet, brannskader eller for eksempel aldring. Hvem er den beste eksperten på aldring? Hvordan kan jeg finne ut det via nettet? Hvis jeg bare søker på aldring i Google, så får jeg altså da 1,2 millioner resultater, og jeg får kanskje vite da at ja, Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse kan være et godt sted å begynne, og det er ganske mange gode treff sannsynligvis nedover denne resultatlisten. Utfordringen er at det tar tid å finne ut av hva er den beste kilden for dette søket mitt. Jeg liker å bruke Google og andre søkemotorers søkeoperatører, og en av de jeg liker for å finne informasjon, eksperter og best informasjon om temaer, er operatøren som heter Filetype Colon. Så hvis jeg nå beholder søket mitt på aldring, og så skriver jeg inn Filetype Colon, så retter jeg søket mitt mot spesielle filtyper, sånn som for eksempel PowerPoint, Word-dokumenter, Excel-regneark er noen av formatene jeg kan velge å søke etter. Og tanken er da at hvis jeg klarer å finne informasjon som ikke nødvendigvis bare ligger ute på nettet, men i formater som det er publisert i, så kan jeg kanskje finne god, rask informasjon og være mer målrettet i søkene mine. Min favoritttype har lenge vært PowerPoint, eller PPT, som det skrives Filetype colon PPT. Årsaken til det er at for å finne god informasjon, så er tanken at disse menneskene som er flinke, hva gjør de for å formidle innholdet sitt? Jo, de reiser på fagkonferanser, seminarer og andre tilstelninger der de har med seg en PowerPoint. De forteller, og deretter så legger arrangøren ofte ut PowerPointen i etterkant på nettsiden. Så i dette tilfellet med aldring, Filetype colon PPT, så skal vi se om vi finner noen spennende treff. Jeg får ca. 50 resultater. Litt forskjellige nedover her. La oss si at vi velger en av disse. Ergoterapeut Sigrid Aketun. Jeg får opp PowerPoint-filen, og det som er interessant informasjon for meg her, det er jo blant annet denne sliden, hvor jeg ser at ja, det er Oslo kommune helseetaten, og jeg får et navn, Sigrid Aketun, jeg får vite hvem vedkommende er, og jeg får også noen pekere til nettadresse hvor jeg kan finne mer informasjon. Så dette her er interessant for meg, jeg har fått en mulig kilde jeg kan ta kontakt med. Utfordringen av og til med PowerPoint er å vite når er de publisert. Det står ingenting om det i denne presentasjonen. Jeg kan da velge å gå på fil, og når jeg åpner den, så vil jeg se at denne her er sist endret i 2013. Altså det er ganske gammel informasjon. Og det er faktisk noe jeg har lagt merke til i det siste. Det er at det er i stadig mindre grad så publiseres PowerPointer direkte ut på nettet som PowerPoint. Det som har blitt mye mer vanlig, det er at man velger filtypen PDF. Det holdes et foredrag som en PowerPoint, og så gjøres det om til en PDF før det legges ut på nettet. Så la oss prøve å se hva som skjer dersom jeg beholder søkeordet mitt, men jeg sier Filetype PDF i stedet. Vi ser at jeg får veldig mange flere resultater. Jeg kan gå nedover lista og kikke. Hvis jeg går og bare åpner det øverste treffet, så ser vi at dette er noe om aldring, mestringsbetingelser og livskvalitet. Det er Helsedirektoratet. Dette er tydeligvis en rapport. Og det er jo også veldig vanlig at PDF-formatet brukes for rapporter. En fin måte å få informasjon på dette også. Jeg får hvem som er forfattere, og jeg får en oversikt lenger ned der over innholdet i rapporten. Samtidig så er det veldig mye å lese gjennom.
Hvis jeg ønsker å finne presentasjoner som er gjort om til PDF-er, fordi fordelen med en presentasjon vil jo ofte være at det er en rapport som er komprimert ned til et foredrag, for eksempel. Så jeg kan spare meg litt tid. Da er jeg trolig nødt til å legge til et hjelpesøkeord. I dette tilfellet så kan jeg jo prøve å skrive presentasjon. Er det noen presentasjoner om aldring som er gjort om til PDF-er? Jeg får 28 000 resultater. La oss si at jeg går inn på en av disse. Her ser jeg at det er en som heter Elin Aarø Strandli. Jeg får litt informasjon, jeg ser hvor gammel denne presentasjonen er, og jeg ser at det er en presentasjon ved at det er slider nedover her. Så dette her er en helt klar indikasjon på at dette har vært en PowerPoint som har blitt gjort om til en presentasjon. Det jeg gjorde var rett og slett å legge til søkeordet presentasjon for å bli kvitt rapportene. Noen ganger vil jeg ha rapporter, andre ganger vil jeg kanskje ha presentasjoner. Andre ord jeg kunne ha brukt er kanskje seminar eller konferanse. Dette må man bare prøve seg fram på innenfor de temaene du er ute etter. Jeg håper du får bruk for søkeoperatøren FileType:. Tenk før du søker, og lykke til!